Det er ikke blåsukker på noe her. Den der vi begynner over der. Der kommer hele bedre. Men jeg tror det sånn, er liksom litt av hverdagen, til det er lære. Ja, ja, ja. Og du også. Har du fått mye i det for deg? Ta den, Annabel! Ja! En til! Nå smeller ballen opp på meg, Annabel! Hva er det her? Julia, det er passet på! Følg opp! Følg opp! Kjekk, men! Kjekk! Mann, kvinne, et eller annet. Ta den, Annabel! Kom igjen nå! Fortsett! Hvor er det bestemt å spille spiss og poppa, faktisk? Kom igjen nå! På mål! Shit! Det er bra! Langt fram! Vi skal spille etter denne kampen. Vil dere begynne å spille ball? Ja. Kom igjen! Se Nora! Ja. Gå der! Hvordan da? Ja, fint bra. Nora er ute på siden. Se Nora! Se Nora på siden!
nu är det, alltså, nu kör vi. Annabelle, Annabelle, Annabelle. Upp till Thea! Ja, Thea! Kom igen, Anna! Ja. En till! Kom igen, Julia! Kom igen! Kom igen, fortsätt, Annabelle! Kom igen då! Kom igen! På bollen! Nej, han har väl inte Kom igen då, ta bollen! Nora går på! Kom igen Julia! Kom igen Annabell! Kom igen Annabell! Du går och kastar en ispinn på någon av dig där också. Pass på att hon får ballen! Jag har inte fått luften här. Jag har inte fått luften här. Men läpparna väl! Läpp på ballen! Ja, här är det! Ja, här är det! Jag vet inte, jag tänkte vann. Kul! Jag såg det. Jag fann att du kunde vann. Jag visar mig. Det här. Kom igen Emma, kom igen Emma. Du, en till. Snur då Annabelle, snur dig, snur dig, se nu då. Jag får se ja. Nora går på. Gå lite grann med ballen. Gå framöver, gå framöver, framöver. Och den Linnea. Gå framöver. Framöver, kom igen. Nora går på! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen då! Heja Lillesson! Heja Lillesson! Heja Begga! Heja Begga! Heja Lillesson! Kom igen med den! Kom igen med den! Framheden! Heja Lillesson! Heja Lillesson! Gå på! Gå på! Gå på! Heja Framåt! Framåt! Framåt!
Kom igjen, Nora. Dekk opp. På 18. Framover. En til. Det er bra. Elise. Kom igjen, Elise. Kom igjen, Elise. Så dekk opp, vær så godt. Kom igjen, Lette, snakke, prøv å gå igjen. Super jobb igjen her. Superjobber. Kjempebra. Kom igjen, Elise. Ja, men her er helt vant. Henter du? Ja. Nå er jeg sånn først. Ja, men det kommer vann her. Nei, det var tom. Pappa var tom. Kom igjen, Elise. Jeg kommer til å se etter i vann. Takk. Stopp han da! Lang siden! Ja, Julia! Kom igjen! Kom igjen! Du er veldig god fortsatt. Det er viktig at det er viktig. Kom igjen, Johanne! Det er bra, Thea!
Kast framover! Annabelle, framover! Kom igjen, Annabelle! Heng på! Kom på! Yes! Ta henne! Kom igjen, Annabelle! Annabelle, få fram! Fram med ballen! Fram med ballen! Kom igjen, Thea! Kom igjen, Annabelle! Fram med ballen! Kom igjen, Sara! Kom igjen, Sara! Annabelle, se bak deg! Yes! Nora! Kom! Kom igjen, Elise! Bra! Ja, bra! Bra, Brake! Sett! Framover, framover, Annabel! Annabel, framover! Kom igjen, Nora! Kom igjen, Nora! Kom igjen, kom igjen, har du! Se om du får folk! Se så her da! Kom igjen, ta ham igjen! Kom igjen, Nora! Kom igjen! Jeg tror ikke, jeg kjønner det selv.